Det er jo ikke lett å gjøre med få ord å oppsummere et år som har vært så begivenhetsrikt som dette her. Men vi har jo altså opplevd hvordan Norge er når det blir stengt ned. Og vi har opplevd et Norge som blir åpnet opp. Mange vil kanskje si at det i en periode ble åpnet opp litt for mye. Men vi har opplevd et virus som virkelig har gjort alle forsøk på å ta rotta på oss. Men med de tiltakene vi har gjort, og med det bidraget befolkningen har gjort, så har det faktisk ikke tatt rotta på oss enda. Så nå må vi stå på helt til vaksinen kommer, og til vi kan få et mer normalisert år. Da vi hadde hatt svineinfluensaen for 10 år siden, så tenkte jeg nok at nå har jeg fått mitt. Det var feil. Og vi fikk vel noe som viste seg å være veldig mye mer utfordrende enn svineinfluensaen var. Og vi har jo kjent influensaviruset i flere dekader, men dette ble noe helt nytt som vi var like grønne på, alle som en. Jeg tror at folk har blitt litt mer kjent med seg selv, på godt og vondt, men også på godt. Det ligger veldig mye omsorg der ute, som har kommet til uttrykk nå som vi har hatt et så unormalt liv. Men jeg tror også at vi har lagt om livsstilen litt. Og mye av den omleggingen tror jeg kan være positiv også. Vi har blitt flinkere til å gjøre hygienetiltak. Vi ser jo at det er jo ikke bare koronaviruset vi forebygger. Vi forebygger jo en god del andre infeksjonssykdommer også. Så normalt skulle vi jo vært inne nå i en begynnende influensaepidemi og kanskje litt norovirus og en god del andre forkjølelsesvirus som er der, men i mye mindre grad enn det som er i et normalår. Jeg har lært at man ikke er alene i verden. Hvis man skal få til noe, så er man kritisk avhengig av å jobbe i team. Man må samarbeide for å greie å komme videre på en sånn måte at det monner. Og jeg må jo si at i den sammenhengen så er jeg meget positivt og gledelig overrasket over hva som faktisk er mulig av samarbeid. Både på tvers av bransjer og innad i helsevesenet. Det finnes helt sikkert noen som synes at vi har lagt for strenge restriksjoner, men nordmennene er et fornuftig folk som skjønner at i en sånn situasjon som det vi har hatt nå, så må det skarpere lut til. Og jeg tror Norges befolkning er kanskje noen av de mest autoritetslojale menneskene når det gjelder nettopp sånne ting som smittevern og pålegg, fordi de har en tradisjon for å følge det myndighetene gir. Og i denne situasjonen så har det vært gull for helsevesenet. Det er alltid en risiko, og vi har jo sett tilløp til at folk får nok og bryter regler. Kanskje ikke nødvendigvis fordi de er opptatt av å bryte regler, men fordi de ikke orker å holde dem. Den blir stille og rolig sammen med familien og dyra på Håland. Det blir nok noen pepperkaker og gløgg i fjøset. Jeg skal ha juletre i fjøset. Og
det blir nok litt grann julekos nede hos søstra mi. Men vi er ikke så mange, så stille og rolig blir det. Og jeg har bestemt meg for å ta en 3-4 fridager, ordentlig fri.